Først kan du jo begynne med å presentere deg selv. Ja. Jeg heter Astrid Ådnøy, og jeg er HMS-leder her i Apply Sølvsko. Og her har jeg vært i 2,5 år. En veldig kjekk arbeidsplass, veldig spennende. Masse kjekke folk, og så en del ting å ta fatt i, men det skal det jo være. Og så, hvis du kan fortelle litt om bedriften, hvor mange som jobber, hva dere gjør, og så videre. Vi er en bedrift som driver innen offshore-markedet. Vi pleier å si at vi er en såkalt totalleverandør. Vi er veldig sterke på ingeniører og ingeniørkompetanse. Men så har vi også sterke og mye ressurser på offshore-personell og ledelse. Det gjør at vi kan ta en jobb når et operatørselskap, et oljeselskap, skal gjøre en endring ut offshore eller bygge en ny del på en plattform. Så har vi folk som kan være med inn allerede og tegne gode løsninger. Det er rett og slett design, som vi kaller det for. Som ivaretar sikkerheten og andre krav. Jobber tett sammen med kunden. Og så har vi også leddene til å fylle opp etterpå til å gjøre arbeidet fysisk ute offshore. Så derfor er vi en totalleverandør, for det er ganske vidt spekter. Vi er en del av et konsern som heter Apply. Der er det over 2000 ansatte totalt. Her i Apply Sølvsko i Stavanger så er vi en ca. 400. Okay. Ja. Er det noe spesielt som gjorde at du valgte akkurat denne jobben her? Eller? Jeg synes at Apply virker veldig spennende, fordi at det er en bedrift som har vokst voldsomt de siste årene, og skal vokse de neste årene også. Har fått en del nye kontrakter og nye kunder. Og så får vi muligheten til å jobbe både med folk i kontormiljøene og de som er offshore. Og det synes jeg er veldig kjekt. For sånn som jeg som jobber med HMS, helse, miljø og sikkerhet, er ganske vidt spekter. Det går på både at folk skal ha det kjekt, trives og bli ivaretatt, til sikkerhetsmessige saker og ting, og beredskap og security. Men det at jeg får reise også offshore, og se hvordan folk er det der, og også hvordan folk har det når de sitter på en kontorarbeidsplass. Det er veldig spennende. Ja, og så med, som sagt, jeg får intervjue en HMS-ansatt. Og så det første vi lurer på er hvor viktig de ansettes helse er for dere. Veldig viktig. Veldig viktig. Men det er sånn at bedriften kan tilrettelegge for god helse, men den enkelte må jo ta ansvar selv. Ja. Og det med god helse, det har også litt med hvordan du lever og hva du gjør på fritiden. Så det er ikke bare bedriften som kan gi deg god helse, det må du faktisk ta ansvar for selv. Ja. Men hos oss er det veldig viktig. Det betyr utrolig mye at våre folk er friske og sunne og har det kjekt, og opplever at de får tilbakemelding på det arbeidet de gjør, at vi virkelig trenger dem. Vi sier mange ganger at folkene våre det er det viktigste ressursen i bedriften. Og det er det, for vi er en kompetansebedrift. Og uten at disse folkene her som er kjernen hos oss har det bra, så klarer ikke vi å leve i dette markedet som vi er i. Så HMS hos oss, og god helse og trivsel hos våre folk, det er høyt oppe. Det er det viktigste hos oss. Har dere noen spesielle helsebringende tiltak, som for eksempel at dere får folk til å sykle til jobb, bedriftslag, eller at de får trene i arbeidstid, eller noe sånt? Ja, vi har flere ting som vi gjør. Først så har vi en veldig bra sosialklubb, hvor faktisk far din er med og leder i det, men de gjør en kjempegod jobb. De lager til en del grupper, både på trivsel og på trening og fotoklubb, så folk kan være med på. Og det gjør at de blir bedre kjent samtidig, så de får lov til å være med på den interessen som de har. Og der har vi fotballgruppe, vi har golf, vi har squash, orientering, forskjellige ting. Og så har vi en sykle til jobben-aksjon, som vi har hatt nå i fjor og i år. Og den går ut på at folk skriver en avtale der de forplikter seg til å sykle 1000 kilometer, mener jeg det er. Og i premie så får alle et flott treningssett, sykkelsett som er verdt 2000 kroner. Og så trigger det litt denne konkurransen da, med hvor mange kilometer du klarer å sykle. Og så gir vi litt premiering underveis og til slutt på hvem som er best og ja, litt forskjellig. Så gjør vi andre ting også. Vi har jo et treningsrom som er her på huset, som er tilgjengelig for folk. Der kan de gå og trene og styre sin egen tid.
Men det regner som avspasering når de går og trener der, så jobber de heller inn igjen den halvtimen eller timen som de trener. Men det er veldig godt tilrettelagt her på huset. Og så har vi en avtale med Elixia, sportssenter, så folk får en god rabattert avtalepris mot at de binder seg til å trene så og så mange ganger i halvåret eller året. Så vi gjør en del sånne ting for å stimulere til at folk skal være i aktivitet. Og, ja. Føler du at dere får noe igjen for å drive med sånne tiltak i form av bedre resultater, eller? Ja. Ikke minst på det sosiale. Det er veldig viktig. Vi er en bedrift, som jeg sa, som har vært i veldig vekst, og masse nyansatte som kommer inn etter hvert fra mange forskjellige kulturer. Og det at de da kan være med i sånne grupper, fotball eller orientering eller noe sånt, det gjør også at de blir godt kjente og ivaretatt, og tryggere når de er her på jobb. Så vi merker det voldsomt på det sosiale miljøet. Og det andre er jo at det stimulerer til god helse i seg selv. Nå er det vanskelig å måle. Vi går jo ikke ut og måler noe sånn rene sunnhetstegn på folkene våre. Det eneste plassen det blir målt er i offshore helseattester som de skal ha, de som reiser offshore. Men vi mener at dette her betyr mye for at du takler hektiske hverdag, du har energi, du har overskudd, du føler sosialt støtte fra kollegene dine. Så derfor er disse her trenings- og fritidsaktivitetene veldig viktige, synes vi. Tror du at dere kunne ha gjort mer i form av helse og... Ja, jeg tror aldri vi skal hvile på å si at vi har gjort nok. Men vi gjør mye bra i dag her i Applied Circle. Det synes jeg. Og så kan vi gjøre mer. Det går litt på å spille på alle ansatte de er med, eller at de ansatte selv er med. Vi kan bli enda flinkere til å lage litt felles aktiviteter, sant? Men da er det viktig at vi involverer folkene, så de er med og drar lasset, at det ikke er noen få sjeler som må dra hele greia. Vi har jo også folk som er med i typiske ritt, sånn som Birken, eller noen som sykler, Nordsjørittet, eller en gjeng som sykler. Og vi kan sikkert gjøre enda mer for å profilere den type ting også, sånn at vi får enda flere med. Har dere noen fremtidige planer? Vi holder på å bygge et nytt bygg. Vi skal flytte inn i et helt nytt kontorbygg i 2014, nyåret 2014. Det som er viktig da, synes jeg for deg, nå har vi ikke fått alle detaljplaner på plass, men det er sånne typiske ting til hvordan tilrettelegger vi for typisk treningsrom, sykling, altså sykkelparkering og garderobe og sånne fasiliteter, sånn at vi legger godt til rette for at folk kan ta i bruk både sykkelen til jobb eller trene her på huset. Så det er litt sånn viktig som vi har som fokusområde nå, som vi ser på. Ja. Gjør dere noe spesielt i forhold til hvis en ansatt får en sykdom eller en skade? Jeg tenker at de fleste bedrifter gjør vel ingenting i forhold til at de får klare seg selv. Det tror jeg ikke er helt riktig, egentlig. Jeg tror ganske mange bedrifter i dag er flinke til å jobbe med sykefravær. Jeg ønsker jo at vi har mest fokus på å forebygge, sant? At vi ikke tenker sånn at nå har vi så mange som er blitt syke, hva skal vi gjøre nå? Men heller tenke at vi skal ikke ha de syke. Jeg liker å bruke uttrykket helsefremmende arbeidsmiljø, ikke helseforebyggende kun, for da vet vi om alle risikoer, så sitter vi bare og jobber med det som ikke skal skje. Men hva er det vi vil? Jo, vi vil ha et sunt og godt arbeidsmiljø her, sant? Det er det vi skal jobbe. Men hvis vi har noen som blir syke, så vi har klare rutiner på at den som er leder, han skal være i jevnlig kontakt med den som er sykemeldte. De skal lage en plan etter 4 uker, tror jeg det. Eller 8 uker kanskje plan, men 4 uker så skal de ha et dialogmøte. Og der skal de snakke om hvordan kan vi i Applied Circle tilrettelegge for at du skal få komme på jobb, selv om du kanskje ennå er litt syk. Det er ikke sikkert du er 100% syk. Er det noe vi kan gjøre? Hva kan vi gjøre for å få deg raskt tilbake, og at du ikke skal havne i sykemeldingen? Og det skal ha veldig høyt fokus hos oss, og det lærer vi opp disse lederne til at de skal bli gode i å gjøre den oppgangen. Så lurer vi på om dere har mange sånne statistikker på hvor mange som sykler til jobb, eventuelt hvor mange
bedriftslag dere har, eller noe lignende i den delen? Vi har en oversikt over hvor mange sånne bedriftslag vi har under sosialklubben. Jeg har ikke tallet på det her nå, da må jeg høre med de i sosialklubben. Når det gjelder sykle til jobben-aksjonen, så det ca. 60 som påmeldte nå i år, som har forpliktet seg til å sykle til jobb. Hvor mange som bruker treningsrom og sånt, det sikkert også statistikk på, for de har en sånn logg at de skriver ned når de trener. Men da må jeg få tall fra administrasjonen, så jeg har ikke det i hodet. Ja. Men de forskjellige foreningene også, sånn som orienteringsklubben eller fotballklubben, de også har jo et tall på hvor mange som fast pleier å delta i de forskjellige gruppene. Er det noe mer du mener som er viktig å få med i forhold til HMS som vi ikke har spurt om? Jeg synes det veldig kjekt at dere kommer og lager sånn et intervju med det fokuset da, for det synes jeg litt viktig med ungdommen, sånn som dere som snart skal ut i arbeidslivet, at dere setter litt fokus på det. Hva gjør bedriftene for at vi skal forebygge god helse? Det synes jeg er veldig spennende. At en ikke typisk bare går inn og snakker om hvor mange skader har vi, og hvor mange store risikomomenter det ute offshore. Men faktisk det som går på rett og slett å beholde eller passe på at folk har god helse og trivsel når de kommer inn her. Så jeg synes det var veldig spenstig tema og bra tema dere kjører. Takk skal du ha. Tusen hjertelig takk. Takk, ja.